Hei, det er Kenneth fra Garden Living. I dag skal vi så litt blodbeger, og jeg synes jo blodbeger er en av de vakreste klatreplantene vi kan dyrke. De er utrolig flotte, med sånne purpuraktige blomster, mørke, nesten svarte, veldig fine. Blodbeger er jo sånn at de er litt trege, de spirer fort, men når de først har spirt, så står de liksom der og ikke gjør så veldig mye ut av seg i mange uker, før de setter fart og virkelig begynner å vokse og klatre. De blodbeggene vi selger, de kommer i sånne her ferdig rensa. Derfor er de i en sånn liten ampull, så det skal være litt lettere å så. Og det er ikke så vanskelig å så blodbegger, men de, som sagt, de bruker jo en del tid på å komme i gang. Og regn med en 16-18 uker fra du sår dem til de blomstrer. Kanskje også 20 uker, alt etter stell. Så de må man starte med ganske tidlig, for man vil jo ha mest mulig ut av de her flotte blomstene. Slik at man har de hele sommeren, og ikke bare på høsten. Når vi sår dem, så fyller vi bare en potte med såjord. Og såjord er jo sånn at den inneholder lite næring og mye sand. Så at den er veldig lett og luftig. Bruker du for eksempel vanlig jord, så er den gjødsla. Og ikke alle planter tåler det så godt, så når det er gjødsla, så hender det at røttene blir svidd, slik at spirene rett og slett dør. Det har vi erfart mange ganger, når man liksom, har sådd og ikke hatt såjord og bare tatt vanlig jord, og så, ja, så dør de rett og slett. Og det er bare bortkastet tid og penger og alt, så, ja, så bruk såjord, det er viktig. Når vi så frøene, så er ikke det noe hokus pokus egentlig. Du bare sår de lett sånn, bare drysser de lett på, hvis de vil komme ut. Der kom det. Ganske små, men det er sånn at du ser hvor de lander. Så bare prøve å få det jevnt spredd. Så, det var det. Og blodbeger er jo lysspirende, så de har veldig, veldig, veldig små frø som du ser. De vil gjerne ha litt lys for å spire. Så derfor så dekker vi ikke frøene noe særlig med jord her. Det er lurt å sette de i mine veksthus, for eksempel. Sånn at de får lys og fuktighet, for det er veldig lett at de frøene på overflata her nå tørker. Du kan også bruke en plastfilm, sånn, som du bruker på kjøkkenet, og ta over. Da hindrer du at jordoverflata tørker ut. Det som selvfølgelig er viktig, er jo å merke disse plantene våre. Nå er jo de frøene vi ser, nå har jo de en egen merkelapp, så da slipper jeg å lage en, så det er veldig greit. Så jeg gjør bare sånn, stikker den ned der. Og så setter jeg dem i et brett, sånn, slik at de kan trekke vann unnifra. Så jeg legger vann opp i brettet og venter en par timer, slik at vannet suger seg opp helt til toppen. Og så setter jeg denne her i veksthus på rundt 20 grader. Så de vil spire i løpet av en 2 ukers tid, tenker jeg. Og selvfølgelig når man så på denne tida, så er det viktig at man bruker plantelys. Så det gjør vi alltid, og der får du fine, fine, frodige planter. Hvis man ikke bruker lys, så vil de bli for mørkt for dem, rett og slett, og de vil gjerne ofte dø i løpet av vinteren. For det er bare ikke nok lys til å liksom holde plantene i gang. Så det var sånn vi så det, blodbeger.